faktiskt i Myanmar, av alla städer, hvor två redaktörer, Helge Solberg i VGTV, alltså TV-kanal till VG som är den största avisen i Norge, tillsvarande Aftonbladet, var det sammen med utviklingsredaktør Hildegunn Amanda Soldal, som da var i Dagbladet, den andre tidningen, tilsvarende Expressen, i Myanmar på et prosjekt for kildekritikk, bygge opp media i Myanmar, og ikke minst lage faktasjekk. De prøvde å få en av Myanmars største aviser, Irrawaddy, tror jeg, til å lage faktasjekk. Og faktasjekk er det samme som faktakoll, så vet jeg det. Og da hadde denne ene redaktøren i Irrawaddy sagt, ja, ja, hvordan gjør de dette i Norge? Og da hadde de jo stått der, for de har jo ikke noe faktakoll. Vi har ikke noe viralgranskning i Norge. Vi har ingenting i Norge. Så etter det, og der skulle de ned og leie Myanmar hvordan de skulle gjøre det. Så senere så satt de, hadde de et middagsselskap hjemme, og da tenkte de, ja, men filleren, hvordan skal vi gjøre dette? For de er jo kjennetegnet på dette her, det er en sjanger. Det er viktig å huske. Faktakoll er ikke å overta kildekritikken som alle journalister skal drive med. Dette er en egen sjanger innen undersøkende journalistikk, som er helt særegen, som Jack snakket om, at vi sjekker jo ting som allerede er lagd, vi finner ikke opp nye ting. Men det er mye graving. Det er ressurskrevende. Det vil si at ikke mange redaksjoner velger å prioritere det, for det er ganske dyr journalistikk. Det koster penger. Man trenger dyktige medarbeidere, det tar lang tid, og det selger ikke så mange annonser. Så de satt jo sammen og tenkte, hva om vi prøver et samarbeid? VG, Dagbladet, det er konkurrerende medier, det er som Expressen og Aftonbladet, de har hatet hverandre i snart 80 år, over 70 år. Når jeg har vært ute, jeg kommer fra Dagbladet, når jeg har vært ute på fest, når vi er ute og drikker med kolleger, så synger vi gjerne, er du trist dagen lang, jobber du i verdensgang, altså det er VG. Har du øl og er glad, jobber du i Dagbladet, ikke sant? Det er sånn det, vi har kriget i over 70 år, og så plutselig så skal vi være venner. Men i hvert fall, de satt rundt denne middagen, og så fant de ut at, ok, hva om vi samarbeider? De tok det opp med nyhetsredaktøren i VG og Dagbladet, de tente veldig fort på dette, ville være med. Og så nedsatte de en prosjektgruppe, og vi jobbet da i hemmelighet før jul i fjor, altså for litt over et år siden, om vi kan samarbeide om faktasjekk, og hva faktasjekk skal være. Og det vi fant ut, det var jo da faktisk. Og spørsmålet er, hvorfor skal vi ha dette? Jo, fordi usannheter sprer seg jo raskere nå enn før. Det er ikke det at det vi kaller falske nyheter, og la oss ta det med en gang, det er jeg helt enig med Jack, vi må slutte å bruke falske nyheter. Det er et veldig dårlig begrep. Vi snakker om desinformasjon, om misinformasjon, om usannheter, om slurv. Alle disse tingene har alltid vært der. Men poenget er at nå med sosiale medier, så spres det mye fortere. Og så er det som sagt ressurskrevende. Og ikke minst, vi opplever det som medienes samfunnsoppdrag, at hvis ikke vi journalister gjør noe med det, hvem andre skal gjøre noe med det? Og det er jo vi som blir kanskje mest rammet av det, fordi det går på vår troverdighet løs. Ikke minst fordi folk har fått lov til å kalle falske nyheter. Det har jo ikke noe med nyheter å gjøre, det har jo ikke noe med de redigerte mediene å gjøre. Redigerte medier kan gjøre feil og slurve og gjøre mye galt. Det skal vi også faktasjekke. Men vi må på en måte, vi må ha kildekritiske journalister som kan gjøre den jobben. Vi tror vi er godt egnet til det, derfor må vi gjøre det. Så vi satt der, vi fant ut at jo, vi kan samarbeide, og vi bør jobbe flere sammen. Etter hvert så kom da NRK med, altså samme som SVT, og da ville også TV2 være med, tilsvarende svenske TV2 eller TV4, tenker jeg. Ja. Og selvfølgelig vil de være med på dette. Og hva skal vi gjøre? Det er også viktig å definere. Vi skal faktasjekke faktapåstander. Altså påstanden er sentrum, ikke kilden, ikke den som sier det. Men det som blir sagt, eller skrevet, altså påstanden. Og så er det veldig viktig å ta skillnad, som Jack snakket om, at vi skal ikke være et meningspoliti. Vi skal ikke faktasjekke god eller dårlig politikk.
Därför så måste vi bruka väldigt mycket tid på att definiera en påstånd. Är det en faktapåstånd som vi kan faktachecka? Eller är det en mening eller en känsla eller politik? För med en gång vi börjar mena någon mening eller om politik eller känsla så blir vi en aktör. En, altså, da blir vi en politisk aktör, da blir vi en bias på en måte. Det ska ikke vi være, vi ska kun ha påstand i sentrum. Er det fakta i den som vi kan sjekke? Og så er det, hva er det vi skal sjekke? Hvordan vi velger ut er også veldig viktig. Du har de klassiske nyhetskriteriene, ikke sant? Det nære fremfor det fjerne, for eksempel. Det er viktig for oss. Vi skal først og fremst faktasjekke det vi har kallet norske forhold. Det betyder ikke at vi ikke kan faktasjekke ting som har oppstått i utlandet, men det skal ha, det skal på en eller annen måte påvirke i Norge. Det vil si at hvis Donald Trump gjør som Donald Trump gjør, kommer masse usannheter hver dag, det skal ikke vi bry oss mye om, da kunne vi ha jobbet 24/7. Men hvis han sier noe om Norge, så kan vi faktasjekke det. Så vi var nästan där på det shithole-storyen och sånt, men det var också väldigt mycket som egentligen hade nog var viktig för norska förhållanden. Men det kunde vara sån typisk om han säger något om NATO för exempel som har något med Norge, så kan det vara intressant. Men ellers så är vi stort sett hemma. Och det är väldigt lätt att finna saker som trendiga och så, för det är det, vad är det som är viktigt? Det är det som är viralt. Alltså det som alla snackar om. Og så er det det som er mye vanskeligere, det er hva som er viktig for folk. Det er mye mer subjektivt. Viralt, der bruker vi jo verktøy som CrowdTangle til Facebook. Vi bruker noe som heter Storyboard i Norge, som måler alle nye kilder i sosiale medier, hva som deles mest og snakkes mest om. Man har ulike andre måleverktøy, så det er veldig lett å finne ut hva som er viralt, men det er mye vanskeligere å finne saker som er viktige for folk. Et eksempel på det er jo på det norske Stortinget, når vi hadde dette som et prosjekt før, i fjor våres, før det var kjent at vi jobbet med dette, så testet vi litt, og da var det, man hadde den store finansdebatten på Stortinget, hvor man snakket om statsbudsjett i Norge. Det er jo veldig viktig, men det er jo ingen som bryr seg om det. Så alt som kryper går av norske politiske journalister var jo i Stortinget og fulgte finansdebatten. Mens på Facebook så snakket alle om det viktigste i Norge, ulv. Om man er for eller mot ulv. Ikke sant? Hva, hvor skulle vi ha jobbet da? Skulle vi faktisk sjekket tema ulv eller finansdebatten? Det er alltid utrolig vanskelig. Og der håper vi jo ting som fremtidens artificial intelligence, altså AI og maskinlæring kan hjelpe oss, og der er vi med på å utvikle et verktøy for det, men det kommer jeg litt tilbake til. Bare for å fortelle hvordan vi tenkte, for det er så viktig når vi skal lage faktasjekk på norsk, at vi ikke bare kopierer hva som er i utlandet, men det må gjøres på en god, gjennomtenkt måte. Det er ikke bare å sette i gang med faktasjekk. Da går man fort i den ene eller den andre fellen. For eksempel Viralgranskan i Sverige var jo en inspirasjon for oss. Vi så til de som har gjort det før, PolitiFact i USA er kanskje mest kjente, Washington Post har delt med dette i mange år, du har Full Fact i London, som gjør ting på en helt annen måte enn mange andre. De kom ikke ut ifra journalister engang, det kom ut ifra et akademisk miljø, så de har en helt annen måte å tenke på, bruker mye mer teknologi. Og Snopes har dere kanskje hørt om. Og det vi gjorde var jo vi samlet og snakket med mange av disse, og tenkte, hva er det de gjør best, hva er det de gjør dårligst, hva er det som kan passe i Norge, hva er det som ikke passer, hva er det vi liker, hva er det vi ikke liker. Og et eksempel på alle disse små elementene som vi prøvde å tenke ut, var jo dette med skala. Skal vi ha skala? Altså vi i Realgransjen har jo rett eller feil, eller fake, eller jeg husker ikke hvordan det er. Falsk eller sant. Ja, falsk eller sant. To var det, ikke sant? Og det kan man jo si at en sanne, eller fakta har jo egentlig enten sant eller feil. Men årsaken til at det kan være gradert imellom er jo at en påstand er jo både faktaene, men også konteksten den er sagt i. Da kan du plutselig ha forskjellige valører. Du har jo da sånn som Full Fact i Storbritannia som har gått bort i skala, fra skala. Sammen med Snopes har heller ikke skala. De har bare masse tekst og så skal leseren gjør opp sin egen mening. Vi tenkte at det vil være en dårlig idé på norsk. Hvis vi først skal begynne med faktasjekk på norsk, så må vi ha
ett element som drar läsaren in, som ett selling point. I vart fall hvis vi ska bekämpa eller vara med på att kämpa mot spredningen av uppdiktade historier eller falska nyheter som ofta kännetecknas av att ha ett väldigt tabloid präg, uppsiktsväckande bilder, uppsiktsväckande titlar, så skulle vi bara komma med grå text. Så vi tänkte att skala är viktig, men det är också vad slags skala ska vi ha? Som sagt, den mest kända skalan, det är Politifact i USA. De har gått från helt grönt och truthometer. Och så går det till röd och pants on fire, så står det bränn i. Ja, väldigt kul, vet du, pants on fire, har vi ett norskt uttryck för det? Det är ju liar, liar, pants on fire. Men vänta lite, liar, liar. Är det lurt att säga, hvis vi ska driva med faktakoll? Hvis vi ska vara en konstruktiv stämma och kalla någon liar, då blir vi plötsligt meningspolitiken. Då lägger vi ju intention bak varför någon har kommit med ett utsagn, påstånd. Men det kan ju vara, det kan ju bara vara helt fel. Det kan ju vara att vedkommende sa fel. Så då blir det galt att säga liar, liar, för då får du ikke en debatt, då får du ikke en konstruktiv debatt, då går folk i skyttegravene, så blir det bara ja, da blir det ikke noe konstruktivt. Og det samme da, Washington Post, de har en symbol i, de har Pinocchios, one Pinocchio, two Pinocchios, jeg tror du kan få til fire Pinocchios, kan man få fem, sex? Er det bra, er det dårlig? Vi tenkte jo lenge, kanskje vi skal ha Per Gynt, det er jo på norsk, ikke sant, fra Ibsen, Per du ljugi. Men så er det to ting der igjen, Pinocchio, Per Gynt, løgn. Igen så är vi tillbaka till att vi lägger intention. Och en annan ting är ju, vet alla vem P. Gynt är? Alltså, vet alla vem Pinocchio är? Du må ha en kulturell referens. Så till slut så fant vi att detta är den enklaste och bästa skalan. Grönt till rött. Det är symbolik som stort sett är universellt. Alla förstår det. Det tänker jag skönne norsk, men det skönner att rött sannsynligtvis är fel och grönt är rätt. Och så står det till med faktisk. Så vi brukar märkenavnet vårt in i det, så det är aldrig tvil om vem som är avsändig. Faktiskt helt fel rött. Du tänker att vita skalan, så att om du får den röda i Facebook feeden, så tänker du att vita att skalan är på 5, men fortsatt förstå vad budskapet är. Och alla elementen i faktakoll kan du bryta ner på detta, och så vi försökt att tänka igenom om vi har rätt i alla de elementen. Nej. Om vi har måttet justera oss undervejs, ja. Men utgångspunkten var att man måste tänka igenom för man gör det, och det prövde vi denna gången. Det är alltid vi journalister i medierna tänker för vi finner på nya ting. Och det samma med själva processen på faktacheck. Det är inte väldigt enkelt och väldigt, men detta är också intressant för ett journalistiskt perspektiv, för det är i motsats till väldigt mycket annat arbete vi gör, enten det är undersökande journalistik eller vanlig journalistik. Så kan detta ofta göras väldigt schematiskt, görs väldigt likt varje gång. Vi övervakar ordskiftet. Här kan vi bruka mycket teknologi, jag nämnde CrowdTangle, jag nämnde olika måleverktyg. Här kan vi också bygga system för maskinlärning. Alltså för att identifiera påståenden, vi kan putta in påståenden och så kan vi se när det dyker upp andra ställen, vi kan tracka påståenden tillbaka. Här sker det väldigt mycket och här önskar vi att vara med på forskning. För att kunna lage bedre overvåkningsverktøy, för att oppdage påstander, för att tracka påstander, för att predikte påstander, och på den måten ha ett bedre system hvor vi kan fange upp hvis det dukker upp ting vi har checkat før, eller ting vi bør checka, och ikke minst skille vad som är mening och vad som är en faktapåstand. Och så är det det att få øye på påstanden och prioritere det. Der igjen hele dette overvåkingssystemet som vi kan bruke ulik teknologi til, og så kommer vi til det som journalistene pleier å være best på, journalister researcher, det er å sjekke selve påstanden. Man kontakter avsender, som journalister skal gjøre. Hva var det du sa? Hva var det du mente? Vi kan ikke bare begynne å sjekke en påstand, for vi vet jo ikke om det er, om den ble sagt sånn. Vi må vite konteksten. Och ikke minst i anledning för att komma med dokumentation. Så jag ringer till dig, jag säger okej. Du sa det och det, stämmer det? Ja, okej. Har du dokumentation? Det är väldigt gott utgångspunkt för oss att börja faktacheck. Och då checkar vi detta och det, och det är ju en av de vanliga angreppen, att varför journalister, de kan ju inte driva med faktacheck, de kan ju ingenting.
De er jo ikke eksperter på noe. Nei, men journalister er eksperter på en ting, og det er å finne ekspertene. Og formidle kunnskap. Finne de rette ekspertene også. Ikke minst skille mellom gode eksperter, dårlige eksperter, troverdige kilder, ikke troverdige kilder. Og på den måten sjekke påstander. Og så til slutt så kommer vi til vurderingsfasen, og vi har alle disse elementene på plass. Så sitter vi i redaksjonen, vi er 6-7 stykk, 7-8 stykk nå, som sitter rundt og diskuterer hver eneste sak. Leser igjennom, for hverandre er hverandres faktasjekkere. Så du kan si, en påstand blir ikke faktasjekket en gang hos oss, den blir faktasjekket 9 ganger, for den blir så fakta, vår faktasjekk blir igjen faktasjekket av alle oss som jobber der, før vi til slutt finner en vurdering på denne skalaen jeg nettopp viste. Og så, hvis den ikke blir helt rett, så gir vi tilsvar. Sånn at de du har faktasjekket får muligheten til å forklare enten hvorfor de kommer feil, eller som regel så sier nei, nei, det er det som tar feil. Men det er noe greit. Det forventes et tilsvar. Og på den måten så har vi gjort et stykke journalistikk som faktisk kan stykkes opp veldig skjematisk. Vi har bygget et eget CMS, altså publiseringsverktøy, som nettopp tar høyde for at vi ikke lenger lager tekst til internett, som veldig mye av vår journalistikk i dag er, så lager vi publiseringssystemer som egentlig bare er å ta den gamle papiravisteksten i et nytt format. Her er vi med tro til at nei, vi lager faktasjekk for fremtidens plattformer. Ergo kan vi stykke opp journalistikken vår, fordi dette er et vise hvordan semester vårt er real-time egentlig. For vi har jo veldig mange faste elementer i. Sånn ser dette ut. Det er bygget opp med veldig mye tags og en helt skjematisk fremstilling av journalistikken, sånn at du plotter inn påstanden, du plotter inn hvordan påstanden oppfattes, du plotter inn dokumentasjonen, du legger alt dette inn, kilder, avsender og så videre og så videre, og på den måten så bygger du en et datasett på hver eneste faktasjekk som inneholder påstanden. Den er tagget opp hvor, når, hvem? Og så kan du videre observasjoner. Altså dette ble sagt på Stortingets talerstol, men det ble gjengitt på NRK, på TV, i VG, på en bloggpost eller noe sånt nå. Og på den måten så kan du også putte inn tema. Det vi snakket om helse eller om vaksine. Her er dokumentasjon som er brukt. Her er de ulike kildene. Og da har du plutselig datasett i tillit til konklusjonen, som i dag kan utnyttes til maskinlæring, til kunstig intelligens, til database, til statistikk. Altså en helt annen måte å tenke og bryte opp journalistikken på, som gjør at allerede i dag så bruker du dette av Google, for eksempel. Så hvis du søker på faktaholdene våre, så har Google allerede her. Så identifiserer den at dette er faktasjekk. Her har du utsagn, hvem kilden er, hva vår konklusjon er, og så videre. Dette bruker Facebook, dette bruker stadig flere i forhold til å kunne utnytte journalistikken vår på en helt ny måte. Ikke minst så kan vi lage søkealgoritmer som gjør at vi kan gjenkjenne påstander eller sette sammen ulike valører for å finne ut hvem sa hva, når, hvordan og hvorfor. Dette er ganske spennende, og vi jobber jo da med NTB, Norske Telegrambyrå, Retriever, Norske Tekniske Universitetet i Trondheim, og konsulterer også med Pointern og Duke i forhold til å lage et overvåkningsverktøy eller et kildekritikkverktøy, nettopp som bruker dette systemet opp mot nyhetsdekningen i Norden, faktisk. Så det er ganske spennende, vi får se om vi får lykkes med dette prosjektet. Og så er det den andre unike tingen med faktisk. Vi er jo en startup i 2017. Hvordan i all verden skal vi få folk til å lese vår faktasjekk i? Hvordan skal vi få folk til å gå inn på faktisk.no og bry seg om dette? Og det er jo en av de største dilemmaene for faktasjekk over hele verden, er jo, kan du si, i hvert fall den oppfatningen at man egentlig faktasjekker for de som allerede tror på det. Altså for sin egen menighet. Mens vi vil jo gjerne nå ut til de som kanskje ikke selv oppsøker faktasjekk, som ikke tror på det.
Så vi fant tidlig ut i prosjektet at hvis vi i det hele tatt skal, dette skal nytte, så må vi gi bort all journalistikken vår gratis og prøve å få alle som kan til å spre den. Uavhengig om du eier oss eller ikke. Så derfor knyttet vi tidlig kontakt med NTB og sa det kan få hver eneste faktasjekk. Send det ut på Newswire til alle. Helt gratis. Ja, det vil de være med. De mediepartner med oss. Men i tillegg, og det viktigste, var at hver eneste faktasjekk har vi bygget inn embed-kode i. Nettopp for at hvem som helst lett kan putte det inn i sitt eget publiseringssystem. Og så sier vi, bruk det, hvem som helst, uansett. Bloggere, andre aviser, folk som vi aldri har snakket med. Bruk våre faktasjekker, få det til å se fin ut. Og vi ble jo ganske overrasket når vi begynte å få tallene. Dette første halvår, altså 5. januar. I år så tok vi ut tall, da hadde vi eksistert, vi startet 5. juli. Da hadde vi på egen plattform klart å få ja, nesten 600 000 unike brukere, som bra i Norge. Og ikke minst, husk at vi har et veldig lite volym, 135 faktasjekker og saker, 1,3-1,4 millioner sidevisninger. Altså ganske bra. Og lesetiden også ganske høy. Altså det har en verdi for leserne. De leser forbi konklusjonen. De leser faktisk disse lange gjennomgangene som selve sjangeren faktasjekk. Hvordan vi kom frem. Det jo metoderapporter i hver eneste faktasjekk. Men så var vi veldig spente på embed. Det sånn at folk bruker disse sakene og deler de og sprer de i sine aviser, i lokaltidninger, i de store nettavisene, de store bloggene? Embed viser seg å være en kjempesuksess. Og her skapes det ny journalistisk virksomhet for de som ønsker å komme ut med sakene sine. Der har vi nesten tre ganger så mange unike brukere, nesten 1,4 millioner unike brukere på Embed. Det tilsvarende de største nettstedene i Norge. Vi har på de samme 135 sakene over 3 millioner sidevisninger. Altså også der nesten en tredobling. Og når det gjelder lesetid, dette en sak faktisk fra Sverige, som gikk veldig viralt på en svensk kvinne voldtatt av 20 menn, det kjenner sikkert igjen saken. Det var jo kanskje ikke helt sånn. Men dette var en sak like før jul, som hadde veldig stor diskusjon på sånne immigrasjonsskeptiske blogger og nettsteder i Norge. På egen plattform så hadde vi bare 5000 pageviews. Og 5500 unike brukere, for det var like før jul, det var ingen som gikk inn på faktisk.no. Men hos våre mediepartnere, hos de andre, 155.000 pageviews og 150.000 unike brukere som leste denne saken. Altså, hva blir det? 20, 30, 40 ganger så mange. Og her ser du det NRK, Dagbladet, VG og så videre som poster disse sakene. Så vi får enorm trafikk og vi får spredt disse. Og et eksempel der jo, ja, se også lesertiden. 5-6 minutter lesertid, innscreen-tid på disse artiklene som enorm på nett, i hvert fall i Norge så det, jeg tror ikke Sverige noe annerledes der. Men dette innscreen som også viser at disse artiklene har en verdi for de avisene som bruker dem. Altså dette good journalism som vi gir bort gratis, som gir fornøyde lesere i den andre enden hos andre tidninger. Så det en vinn-vinn-situasjon. De gjør ikke bare oss en tjeneste, men de får faktisk veldig gode lesere på dette, som lesere får deres annonser, de tjener penger på dette. De tjener penger på vår journalistikk. Vi får den ut til deres lesere. Så det ganske viktig. En annen ting jo appellere på å komme på Facebook. Det jo også en veldig viktig trafikktriver for oss. Og da vi nødt til å ha video. Det virker som mange ønsker å legge skylda på Miljøpartiet De Grønne, og det med respekt å melde bare tøv. Og det å kutte ned lange faktasjekker til ett minutt lange videoer en kunst i seg selv. Det krever gode folk og god kommunikasjon. Men dette har veldig stor effekt for å få spredning på våre faktasjekker i et format som kanskje appellerer til et annet publikum. Jeg er enig i absolutt alt som kommer ut. Bomsatsene noe både Høyre, Venstre, KrF og byrådspartiene enige i. Samtidig har en samferdselsminister fra Fremskrittspartiet
skrevet under den avtalen. Og på den måten så utvider vi vårt publikum. Og mange av disse videoene har hatt veldig stor spredning. Jeg tror under valget så hadde vi nesten 2 millioner views på våre videofaktasjekker. Så det noe vi kommer til å jobbe mye mer med fremover nå også, for å kunne nå folk på Snapchat, altså barn som ikke på Facebook, ikke på Twitter, ikke leser de vanlige tidningene, hvor vi kan lage annen type faktasjekk på Snapchat. Det en sånn satsing fremover. En annen ting vi testet veldig under valget, som jeg tror også kan passe litt til det Jack snakket om med store hendelser, som vi har lyst til å prøve ut med under store hendelser, det vi kalte live-sjekking. Så det live faktasjekk. Dette var under de store TV-debattene under valgkampen. Så satte vi oss ned, samlet teamet, så var det noen, så lagde vi et dokument etter slett, hvor vi fulgte med real-time, skrev inn påstandene som kom, så begynte noen å sjekke de påstandene, så satt vi dette dokumentet og jobbet, og så lagde vi tweets. Og da var det gjerne ikke sånn at vi rekker å faktasjekke, for det en ganske tung jobb å faktasjekke en påstand, men ofte, så, i hvert fall i politikken, så går jo de samme påstandene igjen. Hele tiden, de gjentas jo. Så vi kunne da finne gamle faktasjekker, altså de vi allerede hadde sjekket. Eller hvis man snakker om arbeidsledighet, da, hvis tema arbeidsledighet, så kan vi vise frem de nye ledighetstallene. Vi kan forklare forskjellen på disse ledighetstallene og andre målinger. Altså, vi kan opplyse debatten med fakta, og på den måten så kunne vi i løpet av en sånn times valgsending på TV, så kunne vi komme ut med 20-talls gode tweets, alla dette her, og opplyse folk, og vi fikk enorm respons fra publikum på dette. Og ikke minst, hvis man da har vår videojournalist sittende der og tar klipp fortløpende, så under en time etter at den ferdig, så kan vi køye ut vår egen valgkampvideo. Kanskje. Nei. Velkommen til partilederdebatten 2017. Andelen av oss som jobber, den går ned. Det skjer. Nei, det flater ut, så er det faktisk at det er noe. Det siste tida så flater den ut. Det er veldig enkelt, men også veldig effektivt. Vi har innført brukerstyrt personlig assistent for funksjonshemmede. Størsteparten av de skattelettelsene denne regjeringen har gitt, gått til helt vanlige lønnsmottakere i tillegg. Det blir flere fattige barn. Vi er nødt til å øke barnetrykken. Jeg tenker jo at dette kan være ganske spennende format også under store hendelser, kriser, for eksempel terror eller noe sånt nå, hvor vi kan si at ja, dette verifisert, dette ikke verifisert, dette vet vi ikke. Altså, hvem vet, men kanskje vi kan ta en rolle der også i forhold til å være kildekritiske når ting skjer fort. Og der fungerer jo Twitter og den type medier veldig umiddelbart og bra. Og så er jo det store spørsmålet er jo om faktasjekk virker. Og det er jo internasjonalt, ikke sant? Virker det. Og ikke minst har faktasjekk en mulighet til å overta det som vi i dag kjennetegner som si, type falske nyheter, så de virale, de løgnene som sprer seg raskt, da, usannhetene, oppdiktet historier. Vi har jo det første eksempelet vi fikk på dette, i hvert fall hvor vi kunne måle at vi hadde større impact, var midt under den norske valgkampen, hvor den norske versjonen av Olof Palme, som Gro Harlem Brundtland, hun dukket opp igjen under valgkampen. Hun har jo vært pensjonist i mange, mange år. Hun gikk jo fra norske politikken midt på 90-tallet, ble leder for World Health Organization, flyttet til utlandet og forsvant på en måte ut av den norske offentligheten. Og så dukket hun opp igjen nå under valgkampen for å støtte sitt parti.
Og da kom veldig mange av disse, spesielt disse innvandringskritiske og høyreorienterte bloggene, begynte å komme med ganske mye saker mot henne. Blant annet denne som fikk utrolig høy trafikk, gikk, var i løpet av bare et par timer den mest leste saken den dagen, om at hun en skatteflyktning, at hun flyktet til utlandet for å ikke betale norsk skatt, og at hun for så vidt et forferdelig menneske, at hun har vært nullskattytig og bor i Nis for å ikke betale fransk skatt heller, altså at hun virkelig liksom var ja, en snyltig. Og vi tenkte dette en spennende faktasjekk, for vi ante ikke hvor hun bodde og hva hun hadde gjort de siste årene. Og vi har jo et åpent samfunn i Norge heldigvis, så skattelister er åpne, og også bostedsadresse og sånne ting, så det var veldig lett å sjekke opp, så i løpet av noen timer med en ordentlig faktasjekk, hvor vi kunne forklare dette og få ut skattetal, så viser det at hun har betalt, altså hun flyttet hjem til Norge for mange år siden, og har betalt over 4 millioner i skatt de siste årene. Og jeg var den helt feil. Så denne saken postet de, HRS, denne innvandringskritiske bloggen, postet denne klokken 9 på morgenen. Vi kom ut med vår faktasjekk klokken 1 på ettermiddagen cirka, og klokken 9:30 på kvelden så hadde vår, dette storyboard, det liksom saker i sosiale medier i Norge, det store målverktøyet som de alle tidningene bruker. Her har du da denne HRS, der. Den lå jo her oppe når vi startet faktasjekken. Med en gang vi postet vår faktasjekk, som står der nå, så så vi at den begynte å bremse, begynte å gå nedover, mens vår begynte å gå oppover. Og i løpet av da kvelden så passerte vi den originale saken. Men ikke bare var det vi som passerte. Legg merke til at her nede så har du embed-versjonen i tidningen Dagbladet. Ergo, fordi vi gir bort stoff vårt gratis og lar hvem som helst embedde, så får vi mye mer impact. Nedover her så vil du finne flere versjoner av vår faktasjekk, som gjorde at in the end of the day, så ble jo vår faktasjekk delt og spredd dobbelt så mye som den originale saken som vi faktasjekket. Og ikke minst så gir vi de et argument. I kommentarfeltet på originalsaken, så var det fullt av folk, altså alle de siste kommentarene, kanskje de siste 30, 40, 50 kommentarene, de som synlige på Facebook, folk som poster vår faktasjekk. Så sier de, ja, men det tar jo feil. Har du ikke sett faktisk.no har faktasjekket det? Og nå snakker jeg veldig subjektivt, men jeg har et inntrykk i løpet av det halvåret vi har jobbet, at vi har gitt folk et verktøy, altså folk som normalt sett ikke ville engasjert seg, ikke orket å engasjere seg i kommentarfeltet, har nå fått et sverd på en måte, hvor de kan si at ok, det ikke jeg som sier det tar feil, men faktisk.no sier det tar feil. Altså de tør nå å komme fordi vi har gitt de argumentene. Og vi så det samme, dette er også like før jul, hvor vi hadde, det var en annen islamkritisk blogg, som var veldig opptatt av at det var en skole i Norge som hadde byttet ut, eller puttet inn noen koranvers i julespillet. Og det var helt sant, det hadde gjort. Men vår faktasjekk forteller kanskje litt mer om konteksten rundt dette, at dette var for å vise at religionen egentlig er ganske like, og at Jesus er omtalt i Koranen også, at det, og så videre. Det var en, på en måte en litt annen kontekst. Men dette var jo også en sak, litt som den jeg viste om voldtekten i Sverige, som vi ikke hadde så, fikk så mye trafikk på. Men her har de originalsaken. VG sin versjon av vår faktakoll, rett under, Dagbladets versjon av vår faktakoll der nede. Så tilsammen så ble vår faktakoll delt og spredd mye mer enn den originale saken som var blant de best leste i Norge den dagen. Og det var derfor vi begynte å sjekke den i utgangspunktet. Men også her ser du at vi begynner å diskutere fakta. Det er side opp og side ned med kommentarer hvor folk diskuterer denne saken og tenker, åja, ja, det er sånn det henger sammen. Ah, nettopp, det er fordi, ja, men det var kanskje ikke så ille, eller det var kanskje bra, eller ok, men de begynner å diskutere fakta på en helt annen måte. Og vi har ikke kalt noen løgnere, dette var jo til og med en sak de fikk helt sant på. Men bare ta en illustrasjon her oppe. Superman har jo dukket opp i Batman-tegneserien mange ganger.
det blir mye det samme. Og da får vi jo en ganske morsom diskusjon rundt islam og kristendommen, tenker jeg da. Men i hvert fall det blir en konstruktiv debatt rundt våre faktasjekker og rundt riktig bruk av fakta. Og det er egentlig det som mest spennende. Vi følger utviklingen nå ganske tett videre. Jeg tror det skjer ganske mye spennende, nettopp for nå det ikke lenger valg. Vaksiner. Altså, vi har inngått nå et samarbeid med NRK igjen på forbrukerinspektørene. Det et sånt forbrukerprogram som veldig populært på TV, hvor vi skal levere faktasjekk til dem. I beste prime time på onsdag, jeg tror de har 600 000 serier, hvor de da får forbrukerrettete faktasjekker som vi leverer, som kan være for eksempel, ja, ja nå var jeg helt blank I hodet, men ødelegge mobil, kan du få kreft I hjernen av mobilstråling, eller det farlig at ikke gammelt vann, eller ikke sant, sånne ting som mange lurer på, som med forbrukerrettet faktasjekk. Og på den måten kan vi også utvide både vårt publikum, og også vårt repertoar, som kanskje ikke så politisk ladet også, fordi det viktig for oss å kunne faktasjekke det som viktig for folk, ikke bare det som viktig på Stortinget eller I politikken. Men det var nå litt om faktisk.no. Tack så mycket. Jättespännande. Jag tänkte på de här växlingarna som var I debatten där. När de sa att det här har faktiskt funkt nog sagt att det helt fel och så vidare. Vad har ni mött för reaktioner från till exempel från politik och andra håll för det arbetet ni gör? Nej, vi gjorde det väldigt vanskligt för oss fördi vi lanserade mitt I valkampen. Och det var helt tydligt att politikerna I Norge hade bestämt sig för att detta trenger vi ikke I Norge. Så jeg tror første dagen så havnet jeg på Dagsnytt 18, som det største debattprogrammet på norsk radio og TV, mot statsministerens spindoktor på den ene siden, til høyre, og Arbeiderpartiet Trond Giske, som nestleder I Arbeiderpartiet, på den andre siden. Det første gang I historien de har vært enige om noen ting, og de var helt enige om at faktisk.no, det var bare noe tull. Trenger vi ikke. Og det var mye fighty, og politikerne hatet oss, og gjorde alt de kunne for å snakke oss ned og si at vi var helt, vi var bare idioter. Men de lykkes ikke, og jeg tror etter et par uker hvor de så at vi var kommet for å bli, så det var veldig rart, for du hadde denne spindoktoren på telefonen ene der, så det er idioter, og så fikk du mail 2 minutter etterpå med tips. Se hva Arbeiderpartiet, det må det faktasjekke, ikke sant? Så det ble en sånn veldig skisofrerende opplevelse. Og så kom jo valget, og vi fikk jo, som du så på den valgsendingen, allerede under valget en impact. Folk forholdt seg til oss, vi merket at politikerne skjerpet seg, men også journalistene skjerpet seg, for vi faktasjekker jo våre egne tidninger også, og tidningene og sånne ting. Og etter hvert som folk ble mer vant til oss, så har de akseptert oss. Og nå så tror jeg allerede vi har blitt en etablert del av mediemangfold I Norge, på, som jeg vil si, på rekordtid. Men vi hadde ikke klart det hvis ikke nettopp det var et samarbeid. For det liksom viktig å få frem også at gjennom dette samarbeidet, ikke bare så har vi et fundament, altså vi har noen sterke aktører bak oss som gjør at vi kan drive I en periode, vi kan overleve, I hvert fall til 2019-2020, uten å være bekymret over økonomien. Men en annen ting at jeg har hatt anledning til å plukke de beste journalistene fra disse ulike redaksjonene inn I faktisk.no. Jeg trenger ikke å velge de journalistene som ikke får jobb et annet sted, men det har blitt et attraktivt sted å komme og lære seg faktasjekk. Det har blitt et journalistisk laboratorium. Og det jo kanskje det beste med dette samarbeidet, for da får du også kvalitet med en gang, og det viktig. Jättespännande. Frågor? Kan tidningarna önska vad ni ska faktakolla, eller väljer ni helt själva? Vi helt uavhängiga. Og jeg som ansvarlig redaktør, liksom, det ingen av disse tidningene som kan, eller mine eier som kan instruere noe, som på helt vanlig måte, og det superviktig. Men det klart at de kan tipse oss på lik linje med alle andre.
Och det är viktigt för oss är ju att vara tillgänglig för alla och vara så öppen som möjligt. Nettopp för att kunna också veta vad som folk är upptatt av. Vad som är viktigt för oss som faktasjekker. Så vi har en ganska god dialog, speciellt någon tidningar närmare dialog än andra som vi aldrig har hört nu från. Men så har vi väldigt mycket både politiker, vanliga folk, bloggar och sånt som är väldigt upptatt av vad vi gör och tipsar oss hela tiden. Har ni fått några kommentarer från den här typ alternativa sajter, de som är väldigt mycket höger eller som misstror er som åsiktspoliser? Ja, vi blir ju beskyllt för att vara både fakta, nej, vi har sannhetsministerium, överdomare, faktapoliti. Men det är lite mix där också, och det är därför, för det vi nu har brett ut, ett exempel på det är ju, för exempel, vi hade en faktakoll som handlade om, det var också en svensk sak som fick, blev väldigt debatterad i Norge, om att svenska kyrkan, nu är det förbjudet att säga han om Gud, nu må du säga hen. Som var en sån stor sak i Norge, att nu har svenska gale, svenska tillstander, snackar om Norge, ikke sant? Nu är det gale svenska, nu kan du inte säga att Gud är man längre, så liksom, värdien är borta, nu har vi alla, ikke sant? Så lagde vi en faktakoll på det, det var selvfølgelig helt feil. Den ble delt, den ble brukt i den veldig konservative lille avisen Dagen, altså kristen avis i Norge, som er ganske kjent, som er både konservativ og som du kanskje normalt sett er leser vi ikke ville ha nådd sånn normalt. Den igjen mener jeg ble delt av en norsk politiker, en norsk minister i Fremskrittspartiet. På hans Facebook-side, han delte den faktasjekken, men fra Dagen, avisen Dagen, hvor da hans leser igjen, leste dette og sa, ja, dette var en bra faktasjekk og sånne ting, som selvfølgelig faktisk.no ikke følger med på, hvor jeg faktisk. Og da kunne vi gå inn i kommentarfeltet og si, this is faktisk, ikke sant? Og vi har jo en annen, den de med Koranverset, den er jo en veldig, kan du si, ja, islamkritisk og blogg eller avis eller kall det hva du vil i Norge, de brukte jo den faktasjekken, de var jo veldig fornøyde med at de fikk faktisk helt sant, så de trykte jo den i sin, ikke sant, og det ville vel ikke normalt sett ha skjedd, tror jeg, som er veldig spesielt, og så har du fra andre siden også, så det er nettopp det at vi gir bort stoff for gratis, som gjør det attraktivt, men dette er jo bra stoff og vi er nøytrale. Ikke sant? Så lenge vi er tro mot den ideen om at vi faktasjekker påstander, faktapåstander, uavhengig av politikk, men så blir vi beskyldt ofte for at vi bare sjekker den type saker. Hvorfor sjekker det så mye disse bloggene? Hvorfor sjekker det ikke så mye egenaviser eller sånt nå? Og da er det jo egentlig litt at, jo, men det er jo egentlig en ære å bli sjekket av oss, for det betyr jo at saken din på en eller annen måte er viktig. At det har fått veldig stor oppmerksomhet, og det er fordi disse bloggene ofte har veldig høy impact, også de er de mest leste og delte sakene. Det er der vi må også være og faktasjekke. Det er ikke noe vits for oss å faktasjekke en påstand som ingen har hørt. Altså, de legger vi bort, vi kan faktasjekke det alle har hørt. Og dermed så får jeg gjerne noen mer oppmerksomhet enn andre. Men vi må være flinke til å forklare det. Det var en der. Vi börjar med det. Är ni transparenta med alla tips ni får in? Listan är öppet. De här sakerna har vi blivit ombedda att checka. Det här gör vi inte. Vi är inte på tipsen ännu. Det är eftersom för vi har ju inte ett ordentligt tipssystem ännu. Men det är sånt som vi snackar om att lägga ett tipssystem där folk kan följa oss ännu med. Men vi är väldigt transparenta och så det är hela filosofin vår är att vara mest möjligt öppen. Ett exempel på det är att vi har en egen statistiksida. Som viser alle, vi har faktasjekket alle sammen, ulike statistikker du kan bruke dette her. Det er et åpent API, eller skal bli i hvert fall helt åpent API, hvor du kan gå inn og sjekke oss. Hver eneste faktasjekk er jo i seg selv åpen journalistikk, en metoderapport hvor vi forteller hvordan vi kommer frem til svaret. Men ikke minst så har vi en veldig åpen rettepolitikk, så nå tror jeg denne uken så har vi laget ferdig, så nå kan du gå inn på faktisk.no/rettelser, tror jeg. Eller endringer, da får du hele endringsloggen. Alt som er endret i våre saker, hver gang vi har gått inn og rettet noe eller sånt, så vil det dukke opp automatisk i denne loggen, så du kan ettergå vår journalistikk. Så hvis vi har gjort en feil eller noe sånt, så klarer vi ikke å skjule.
Det går ikke, det automatiskt så kommer det in i endringsloggen. Så att vi hela tiden kan se om vi har förändrat något eller inte. Som vi menar är viktigt för att visa värdetransparens. Var det en fråga där såg jag också? Ja, det var en fråga om kompetens, om är det i alla lägen journalistisk kompetens som behövs? Söker ni också statistisk eller vetenskaplig? Jag skulle önska vi hade haft en statistik. Ja. Akkurat nu så är vi journalister och researcher, alltså bibliotekarier. NRK, alltså norske TV, de har ju en egen researchavdelning, och där har vi till och med varit så heldiga att vi har två som jag har fått hyret in till faktiskt, som är bland de bästa researcherna. Men i tillägg, och det är kanske mest spännande, är att vi söker samarbete. Så nu är det snack om, jobbar vi bland annat med, de heter Samhällsvetarna, som är ett fagförbund för akademiker, för samhällsvetenskapliga ansatte, statistiker och sånt där, som önskar kanske att lägga ett stipend. Hvor folk, medlemmer, kan søke seg til et halvt år eller til et år faktisk, som, og hospitere hos oss, så vi får den kunnskapen, og de jobber for oss, og de lærer seg formidling, hvor vi får deres kompetanse. Og på samme måte så skal fagpresten i Norge også snakke om, kanskje de vil ha et stipend for sine journalister, som kan komme og jobbe i faktisk. Og på den måten så kan vi bygge samarbeid, hvor vi får en enda bredere kompetanse fra ulike hold, og de lærer noe om kildekritikk og formidling, ikke minst formidling, som vi er veldig sterke på. Det finns två researchers på er redaktion i Norge. Det finns en heltidstjänst i Sverige som ägnar sig åt den journalistiken de gör. De har en mer researcher än vad vi har. IG. Så, men detta är ett samarbete, jag hör ju att Sverige snackar om det, alltså SVT, är det Svenska Dagbladet och någon svensk radio och sånting. Men detta är ju samarbete som man kan ha lokalt också. Man tänker sig att vår modell är nästa måten att göra det på. Viralianskaren har ju haft sin modell länge, men poängen är att man må, och man tänker ha en egen faktakollredaktion, men den genren faktacheck tror jeg er mye, mye viktig, blir bare viktig og viktig. Altså det å faktisk kunne drive med kildekritikk på en helt rendyrket måte, i tillegg til all den andre gode, spennende journalistikken vi gjør, det tror jeg kan bli et supert supplement for alle typer medier. Og så kan man ha ulike måter å samarbeide på. Men jeg tror samarbeid, det gjør oss bare bedre. Det var en fin avslutning på et seminarium för ett program som jobbar med samverkan. Jag vill tacka Eli, Jack, dig Kristoffer. Jag vill också tacka alla er som kom hit och lyssnade. Jag tycker att det har varit jättespännande och värdefullt. Hoppas att ni tycker detsamma. Jag sa klockan 16. Det är 24 sekunder kvar. Tack för idag.